Østlandet. Der hvor Norges lengste elv renner gjennom som et glitrende bånd av sølv i middagssolen. Trærne er pyntet med gevir i flotte farger, og en jutul skal ha hogget en grøft i fjellet. Der har vi Alvdal. Hogget er så djupt at velter noen stein utover kommer ikke svar tilbake før halve fader vår er lest. Utover hogget kan Alvdal rose seg av eget meieri, måneraketten av en Reodor, Solan og en Ludvig. Sistnevnte skal jeg få gleden av å treffe, selv om det bare er på en kopp. Kommer man seg ut av dalen opp i høyden, blir Alvdal på flotte vidder dekket av regnlav, og man kan føle friheten i hver minste lille del av kroppen. Ved foten av vidda ligger en gammel seter, hvor jeg og en hel gjeng speiderledere er blitt invitert til å tilbringe en helg. Sammen skal vi gå i fjellet, delta i undervisning og styrke fellesskapet. Siden speiderorganisasjonen Royal Rangers kommer fra USA, har også dette kurset et engelsk navn. Advanced National Training Camp. Kortere sagt, ANTC. Ved foten av fjellene ligger et vann. Det hører til samme eiendom som Setra, og Eivind som er grunneieren har en gang bært opp fisk og sluppet i vannet. Han lurer på om de har klart seg, og inviterer alle som vil prøve å fiske. Med mange ivrige speidere, både unge og voksne, burde det jo være en sjanse å få noe på kroken. Det fiskes med forskjellig redskap. Noen bruker sluk, og andre langstang med dupp. Om man ikke har med stang, fungerer også en blikkboks med sene og krok på. Denne metoden må man ikke undervurdere. Jeg har møtt en gang en eldre mann på hjemstedet mitt som fisket med blikkboks og anderstuppen. Han fikk bra med fisk. Tida går uten at noe biter på krokene. Eivind ute i båten får heller ikke noe. Det er vanskelig å si om det ikke er fisk i vannet, eller om det ikke er dagen for å fange den. Det eneste livstegn på vannoverflaten er hodet til en speiderleder. Ungdommene begynner å kjede seg, og vil av gårde for å prøve å fiske i en elv i nærheten. Jonny og meg følger med de unge. Han har undervist oss i førstehjelp på formiddagen. Fra fotturer og sykling har han en del erfaring hva som fungerer i nødsituasjoner. Det var en som spurte om jeg hadde med sportsteip. Jeg har aldri med sportsteip. Jeg bruker gaffateip.
Lars Monsen, holdt jeg på å si. Han bruker det også. Nei, men jeg bruker det, for sportsreipen jo sånn at han setter jo ganske bra på når han tørr. Blir han fuktig, så detter han av. Og så det lett for å få litt sår av han. Så jeg har alltid litt gaffateip med meg. Uansett, den kan brukes til alt. Jeg har noe her. Jeg liker å ha med på tur. Det sånn saltvann. Det. Skal vi se hvor jeg gjorde av den. Puttet den jo nedi i stedet. Her. Da, det sånn her. Dette kan du ha på rett og slett åpne sår i øynene hvis du får noe på øynene. På jobben der jeg jobber så har vi sånne store sånne her flasker. Der står det en holdbarhetsdato, det cirka et år da. Men det testet vi har hatt dem i 5 år, og det funker like bra. Så lenge de ikke åpner. Det står på norsk da. Hadde visst at du var... Det har jeg. Ja, skulle du skrevet på engelsk? Men ikke kjøp ett for ditt og ett for datt. Kjøp noe felles for å legge som et teppe. Men som regel så bruker jeg jervenduk. Den fin. Den kan du sove i ute. Trenger ikke telt. Førstehjelp vel den undervisning man bør gjenta oftest, selv om man håper å aldri få brukt for den. Det finnes mye forskjellig utstyr på markedet, og Jonny har testet en del av det. Ikke alt holder mål. 70 kroner på Claes Olsson. Funker fint. Jeg kjøpte sånn og bare ha i sekken. Ja, ha den i sekken. Den der som ligger der, den en litt dyrere variant. Når jeg fikk undervisning om førstehjelp, så har jeg faktisk aldri tenkt så mye over det. Hva som oppi dette her, da? Det brukende? Et lite varmeteppe. Kompresser. Plaster. Og en liten saks, da. Det ser nå greit ut. Håper at jeg aldri får bruk for det. Ja. Det brått, ja. Elva ligger i en trang dal med bratte fjellsider. Den stri og uten mange kulper. Men ungdommene lar seg ikke stoppe. De vil prøve å fiske. Noe av det som gir meg stor glede som speiderleder, å bli kjent med barn og ungdommer, som en dag vil overta de plassene vi har i samfunnet nå. Hei, jeg heter Philip. Jeg 16 år og kommer fra Nesodden. Hei, jeg heter Magne. Jeg 15 år og kommer fra Nesodden. Philip og Magne har til tross for sin unge alder fått militær opplæring på Oscarsborg. Tropp, rett, 3, av. Jeg glemte så litt. Ingen fisk å få i elva heller. Vi klatrer opp skrenten og tar stien hjem igjen til Setra.
hadde en tur I går, og da dro vi ut på fisketur, og da var det var ikke så mange vann det var fisk I. Det var liksom noen spesifikke vann da. Vi prøvde jo å dra til en elv I nærheten, men det var ikke så mye like der heller. Det var ikke så mange steder å fiske der. Da vi kom hjem uten fisk, var vi så utrolig heldige at noen andre hadde sørget for nydelig mat til oss. Elg og reinsdyr som var langtidsstekt I en steingrop I bakken. Jeg kunne bidra med storkremler plukket I skogen på vei hjem fra fjellet. Disse kjøttfullene soppene lett å kjenne igjen av sine røde hatter, og med hvite skiver under, men uten prikker på hatten. Tenker vi så siviliserte, vi begynner med Charlotte Nord, faktisk. Så bare følger vi på, og så går vi der, forsyner oss, og så det salat på bordet. Vær så god. Skal bare begynne å forsyne dere, så vi se. Ren elg. Vil du bare ta den, skal vi se på toppen? Helt nydelig var det. Jeg tror jeg faktisk forbauset over at det gikk så bra. Krydringa eller stekinga? Stekinga. Krydringa har jeg egentlig mer og mindre styr med. Det vil si at de som vil ha sterk smak, de kan ta litt ekstra til det. Tusen takk. Noe mer? Nei, det bra. Litt mandig porsjon. Elg her, og den der. Nei da. Det bare å komme og forsyne dere. Og det mer. Dette hadde ikke du ventet. Ja, nei, nå får jeg finne kakeskiva si hvis ikke dette blir nok. Det relativt det digga der. Den hos deg? Hva du sier? Det var kjempegodt. Det det høyeste det kommer på superlativen, eller har du enda høyere skår? Nei, det går ikke høyere enn det. Dette noe vi ikke vant til å få. Kvelden avsluttes med undervisning fra Tom Georg, som National Commander I Norge. Han forteller om å være en leder og et forbilde for andre. Hva preget da fellesskapet, som Jesus hadde? Han var tett på. Disiplene var med han. Jeg tror at de var med han 24/7. Nå men dere like mange. Hvis dere hadde de hadde vært 7, så måtte noen ha gått ut. Klar, ferdig, gå! God morgen, Charlotte. God morgen. Jeg trodde jeg var alltid den første, men... God morgen. God morgen. Jammen folk oppe tidlig. Jeg storfornøyd med fasilitetene på Setra. Husken ser jeg på TV-en for litt siden hvor noen hadde så trang utedo at de måtte rygge inn der. Her det stort og romslig,
og fredfylt på morgenen, så dette gikk kjempebra. Vaskemuligheten er også helt på topp, som på det fornemste hotellet. Jeg føler meg nesten forpliktet til å prøve alt som finnes her. Til og med tørkepapir. For en luksus. Alt er sørget for. Dette var virkelig en god start på dagen. Frokost først. Ha i bakhuet at vi skal smøre litt nistemat. Og så, når vi kommer tilbake igjen hit, så blir det jo kveldsmat og delekveld og sånne ting. I dag er det du som kan være med og bidra og skape leirbålskvelden til noe spesielt. Det blir en todelt samling i kveld. Det blir litt innslag. Og så etterpå så blir det leirbålskveld, og det er en delekveld. Trenger ikke du si sånn, du kan bare lese et vers hvis det er det du vil. Og det her er noe vi kan også gjøre med barna på leir. Åpne opp for at de kan komme med sine ting. Og det blir veldig ofte en fin samling der mange får lov å være med og bidra. Det er fint å være med den gjengen på tur. Alt går så rolig og fint for seg. Og mange gode ord. Gode ord er som lyden av bekken som vi er omgitt av her på Setra. Behagelig og velgjørende for sjel og kropp. I går fikk vi undervisning med leiesjef Anne Goro om allemannsretten. Vi er heldige i Norge som kan ferdes fritt i naturen. Men noen regler finnes, og de er viktige å huske på. Hva er allemannsretten? Retten til å ferdes i naturen. I utmark og sånn. Når du sier utmark, så har vi også noe som heter Innmark. Yes. Hva er forskjell på utmark og innmark? Og utmark er skog og fjell og kyststier. Ja. Og innmark er inngjerda områder og opparbeida områder. Sånn som her, er det innmark eller utmark? Det området vi er på nå. Det er innmark. Yes. Har du lov å campe på innmark? Hvis du spør om lov. Ja. Så kan man telte 2 døgn der, og så kan man bare flytte teltet 4 meter og telte 2 døgn. Og det har litt med at gresset under skal ikke bli brunt eller gult. Fordi innmark brukes jo. Sant? Det er gjerne dyr som skal beite der. Det skal slås gress. Så alltid ha som en sånn bak i hodet. Grunneier. Snakk med grunneier. Få grunneiers tillatelse. Men på fjellet, tenker jeg, i utgangspunktet så kan vi ferdes akkurat hvor vi vil. Men så er det noen områder hvor man bør følge stier. Forlat området i den stand du fant det. Ikke etterlat noe søppel og steiner som dere har flyttet på og sånne ting. Gjør det attraktivt for andre å komme etter dere. For et år siden var jeg med sønnen min på tur fra Harestua til havet, hvor vi fikk se noe om akkurat dette. Hva skal vi si? Jeg vet ikke. Ikke heller. Da begynner vi å ta på sekkene, da. Da begynner vi å ta på sekken. Det gjør vi. Vent litt, jeg har noe å si. Vi kom opp til Fagervannet og fant noe som ikke var så fagert. Vi fant denne boksen og mye mer ting som ikke var så hyggelig. I vår tid har vi lært oss å plukke opp bæsjen fra hønene våre med plastposer. Da skulle det være en grei sak å ta med en plastpose for å ta med papiret hjem igjen, slik at Fagervann får bli fager for de som kommer etter oss.
Da kan vi fortsette å ta på oss sekkene. Denne dyrebare naturen som er gitt oss av vår himmelske Far. La oss glede oss over den og ta vare på den så godt vi kan. La oss tenke på ham som skapte den. Han fortjener all ære. I dag blir det litt lengre tur. Topptur.